Ok, så er det løsning på de oppgavene. Den første kan vi ta på vanlig måte, 5000 delt på 100 gange 3. Tar den på kalkulator. Kan hende at det er litt vanskelig å se akkurat her borte, men håper det går. 5000 delt på 100 gange 3. Da får vi 150 som rente. Det er renter. Og så tar vi 5000 pluss 150 for å finne beløpet etter ett år. Da var det pluss 5000 her. Da får vi 51,50. Det var A. Det er B. Der bruker vi x-faktor. Og x-faktoren blir da 1 pluss 7 delt på 100, som er like 1,07. Så ganger vi bare direkte, så får vi da 5000 gange 1,07. Gange 1,07 lik 53,50. Du ser du fikk 200 kroner mer når renta steg til 7%. Ok. Nå er det oppgave 2. 25,000 i banken. Rentepoten er 4%. Hva blir renta? A. Her skal vi bare regne ut renta, så da tar vi 25,000 delt på 100 ganger 4. Da får vi nøyaktig 1000 kroner. B, så er renta 2,25%. Det er akkurat samme måten å regne på. 25,000 delt på 100 ganger 2,25. Det ble bra mye mindre når renta gikk ned. Det her er da hvordan du kan regne ut de her type oppgaver med renter over ett år.